Og hei folkens, og velkommen tilbake til nok en ny video på kanalen. Og ja da, i dag så har vi et nytt spill. Jeg vet, jeg sa at jeg egentlig skulle kjøre walkthrough på da Watch Dogs, men blandet respons. Altså, videoen fikk ganske mye dislikes til vanlig video til å være, så jeg bare tok det til betraktning og tenkte kanskje jeg burde prøve et annet spill, ettersom at det var noen som ikke ville se det, og det var nok til at jeg vurderte å ta et annet et, rett og slett. Så det her er et spill som har kommet ut akkurat. Det er et sykt råttet som virker, altså for meg, helt utrolig. Det heter da Horizon Zero Dawn. Planen min i dag er å spille. Jeg kommer til å lage litt sånn walkthrough-ish, men jeg vil legge litt mer redigering i det, sånn at det ser, ja, litt mer appellerende ut for øyet da, sånn at jeg tar litt klipping her og der og lignende, ikke bare rett fram playthrough, men jeg vil fremdeles at dere skal få et sånt godt inntrykk av det, sånn at dere har lyst til å se mer, fordi jeg har hørt kun positive ting om det, jeg har så lyst til å spille gjennom hele greia, og jeg har også lyst til å lage innhold samtidig da, så om dere digger det, så er det jo bare vinn-vinn, da koser jeg meg, da koser dere, og samtidig så får jeg et lite avbrekk fra hardcore-redigering på FIFA-fronten da, så når jeg sier liksom, hva ønsker du å se ellers på kanalen, så mener jeg ikke, jeg liksom FIFA Footdraft og lignende, da mener jeg liksom et nytt spill. Så jeg vet at dere digger FIFA, men jeg trenger noe annet også. Det er ikke en ren FIFA-kanal, det er stort sett gaming, der FIFA er bærebjelka. Men jeg må ha litt sånn utstikkere her og der, og Horizon er definitivt en av de. Så vi kommer til å gå rett inn, clean til, la oss si 1000 likes for første episode. Og hvis du ikke er giret på mer, så kan du dislike. Om du fullfører videoen, bare fullfører videoen, dislike om du ikke vil se mer. Dette er da et spill som kjører engelsk tale med norsk tekst. Det gjør ikke Walking Dead, mener jeg, Watch Dogs i stedet for. Ja, bra randrulle. Utenom det, så er det satt i et sånt, det er fremtidig satt i hvert fall. Og utenfor det jeg har forstått, så roboter i dyreform tatt over verden da. Å herregud for en grafikk. Det er faktisk helt bias. Det her er åpningsscenen. Vi kommer rett inn her, med andre ord. Jeg har oppfatning av at dette også er faren til hovedkarakteren. Og karakteren er det der. Det er syk grafikk. Jeg tror ikke jeg har spilt et spill med hovedkarakteren som en dame før, faktisk. Sånn, helt uvisst. Jeg har ikke spilt noe Lara Croft eller noe. Vent. It belonged to my daughter. Ok, så det er ikke datteren? Today, I speak your name, girl. Kanskje det er en sånn Game of Thrones-shit? Der han har tatt over etter at foreldrene døde eller noe? Ok, men det er åpenbart farsfiguren da. Det er helt utrolig vakkert, ass. For en grafikk, folkens. Normally it would be the mother who declares, if you had one. Om du hadde en, hva er det her for noe? The whole village would attend, and matriarchs perform the ritual, but we are outcasts. Helt vild grafikk, jeg er helt blendet. Keep the tribe's rituals. Otherwise we might become like the faithless old ones, who turned their backs on the goddess. Jeg bare sitter der med sånn åpen kjeft, for det der er helt sjukt. Wow. To us, we're left the splendors of creation. Beasts of air, water, earth, and steel. Oi! Oi, jøss! Ja, det er det jeg snakker om. Svære mekaniske dyr. Det er helt vilt. Se på det greiene her! It is one thing to hunt a beast. Another to hunt a machine. You must be humble and respect their power. I will teach you this one day. Jeg tror seriøst at det er gåshud. Jeg har gåshud, faktisk. Å, herregud. Jeg håper bare ikke at sangen er copyrightet, da. Men den er helt magisk, den også. Jeg er fascinert. Vil dere virkelig ikke se mer av det her? Jeg mener, vi kan utforske hele det området her. Åh, wow. Hei, matriark Tirsa. Hva er hun gjør her? Ja, hvem er det, lurer jeg på. Jeg tror ikke vi skal gå med han. Nei.
Jeg liker at vi holder oss til én karakter. At vi bare er hun jenta, eller hun dama, eller hva man skal si. Hei, hei. No, off your knees. It's nearly time. Time til hva da? And yes, you may speak to me. You came to bless the naming. Have not 6 months gone by since we entrusted her to you? But we are outcasts. You by choice, and she, well... I am a high matriarch, Rost. I bless whom I choose. Then you honor us. Yes, yes, now go, and be ready to declare. Go! Okay. Det er alltid vanskelig å sette seg inn i det liksom med en gang, men... det er jo noe sånn... This child needs a name by which to know her. That your love may warm her life as the rising sun warms all the earth. Speak her name! Aloy! Ja, der kom det, ja. Om ikke det her er cinematic grafikk, noe jeg tviler på at det faktisk er, så er det sykt. Spillverden har kommet så langt. Der, ja. I've blessed the naming of a child. Stubborn woman, you call that curse a child? Oi. What did she tell you about his birth outcast? Answer! I've done only what you asked. To raise it, yes. We said nothing of love. Enough. And you, blessing its name like it was one of the... I know my duty to them. And to you. Nå skjønner jeg ingenting. I'm here. And wherever you go, I will follow. Ok, så han har fått tildelt barnet av de. Og så er det litt kontroverser om at vi ikke skal døpe det og vise det kjærlighet og sånt. Det er veldig vanskelig å sette seg inn med en gang. Men holy! En av de beste grafiske introene jeg har sett. Så vi er i gang, folkens. 6 år senere. Nå begynner det å bli gammel, vet du. 6 år senere. Barnet var vel 6 måneder gammel, så da er det 6,5. 6,5, ja. Ish. Blueberries. Men de hadde jo sånn blå greier rundt armene, de der som døpte jo også, da. That's a lot of berries. You're quite the gatherer, aren't you, little Barst? Now go and see if you can find some more, hmm? Det er faktisk grafikken, vet du. Helt sjukt. Dette har vært et av de spillene som jeg har gledet meg til, liksom. Som jeg liksom har gledet meg til. Og det er ikke mange spill jeg gjør. Det er FIFA, liksom, hovedsakelig. Far Cry-spill. Ja, se. Hun er utstøtt. Ja, stemmer. Hva er greia? Det blir liksom som å sammenligne med sånn spedalsk. Stakkars, oi. Hun er 6 år gammel, stakkars jente. Ok. Oi, det var da voldsomt. Au. Hun tåler mørbanking, hun godeste Aloy. Aloy, ja. Nå tror jeg vi begynner å spille her. Down here! Rost! Tror du jeg er on your own, girl? He won't hear me. Jeg tror han er en farsfigur. Der, ja, ok. En gave fra fortiden. Nå begynner vi å spille mekanikkene, ja. De virker veldig bra. Det er så sykt virkelighetsfølelse. Jeg føler de flaggemusene kommer til å drite meg i trynet. Men ja, da er vi i gang i hvert fall. Ja, crouch med B eller noe da. Eller sånn, ja. Ok. Firkant sånn, og så tar du og ruller sånn. Wow. Det her er sykt. Ok, jeg vet ikke hvor jeg skal. Men
Jeg er bare fascinert over hele greia. Jeg er bare skikkelig, skikkelig fascinert. Skal vi sikkert denne veien da. Da ruller vi litt. Jeg ruller i vanene. Det funket jo veldig greit sånn for å komme. Æsj, mus. Men nå er du her, jenta mi. Det er sant. Så da er du 6 år gammel da. Jeg vet ikke hvor gammel du er når selve storyen begynner. Det vet jeg ikke. Men jeg elsker det så langt. Jeg fikk ikke samme viben med Watch Dogs, altså. Det gjør jeg ikke. Men det her elsker jeg. Holy! Det her er gøy! Jeg er her borte. Kom an, nå ruller vi litt, jenta mi. Der er med flaggemusen, er forberedt. Hva er det som... What? Hva er det der for noe? Det er så mye jeg ikke vet hva det er. Den er sikkert ikke død. Oi, det er noe som lusker der borte, jenta mi. Watch out. What? Ok, den har stor betydning for fremtiden, tenker jeg. Ja, den har du vel på seg på cover og sånt. Ikke vet jeg hva det betyr. Jeg har sett 2 sekunder av New Work sin playthrough. Og da innså jeg at det her må jeg faktisk mekke meg selv. Ok. Plot twist, det der er morra. Hva skal det her være? Ok, så det er sånn. Ok, så Watch Dogs hadde jo litt det samme. At du kan skru av og på sånt. Så den her leder vei da. Hvis vi gjør sånn. Eksplosjon sikkert dør, tungt på angstrett, forseglingsynkt integrert er bevart. Ok. Ikke vet jeg hvordan jeg gjør det greiene her da. Skal vi se, skal vi undersøke litt. Der ja! Så hvis vi går rundt her. Hvis det går i det hele tatt da. Vi skal sikkert inn hit, og så rundt. Gå rundt. Så kan vi se. Hello. Hvis det kommer noe... Der var det en rotte, ja. Den er ikke fullt så farlig. Men hvis det kommer noe dyr eller noe som kan drepe meg, så blir det fort farlig. Her vet du. Ok. Vend hololås mot urviseren. Vi kan jo prøve det først. Nei. Hvis jeg gjør sånn her da. Ok. Nei, men det funket. Supert. Da fikset vi det. Da kan vi gå videre, og så kan vi bare chill. Skal vi se her nå. Det kan vel ikke gå... Se hvor realistiske bevegelsene hennes er. Jeg føler det som at det er ikke en fast løpeanimation. Er det greit nå, eller? Ok. Eloy, du er flink, hæ? Ok. Skal vi se her nå, skal vi se her nå, skal vi se her nå. Du holder på trynet når du går ned i trappa. Skal vi se her nå. Hvorfor er alt lilla? Det er så fett at... Jeg får en Far Cry Primal-følelse. Men samtidig... Så er det så futuristisk. Det er så fett! Ok. Alle har sånne dingser. Hvis jeg gjør sånn. Oi, jøss. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Hva er det for noe? Show me. Show me again. I can do. He's right behind you. Hi. Hi. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but... We can still have a party, right? Sure we can. Jeg blir helt fengslet. Jeg blir helt fengslet.
big man. Jeg har aldri opplevd et spill som det her. Jeg tuller ikke. Jeg er helt... Jeg forelsket meg. Wow! Ok. Hvis dere ikke vil se mer av det her, så... Nei, vet du hva? Det er ikke greit. Det er ikke greit. Finn en vei ut. Det holder vi på med nå. Vi skal sikkert ikke den veien der. Vi skal hovedsakelig opp her. Vroom! Er det noe annet fett vi kan gjøre? Kan vi krabbe eller noe? Vi gjør det nå. Vi krabber opp trappene fordi vi er liten. Ok. Er det null fare her nede? Det er overraskende. Kommer sikkert en krokodille å spise meg opp nå. Ja, det er et godt spørsmål. Det er mer sånn greier. Ok. Ella Pontes. Ok. Ok. Så den her kan analysere folk som har dødd da, på en måte. En gave fra fortiden. Fordi jeg tror det er fremtiden. Men det virker jo som at det er fortiden. Hello, it's me. Down here. Hello, bro. I'm coming. Ok, nå skal vi klatre, ja. Kom, girl. Take my hand. Hey. You don't belong down there. Come. Han vet mye mer om det her enn det jeg gjør, for å si det sånn. Such places are forbidden, Aloy. I fell in. They are of the metal world. What is that? What's that in your ear? Nothing. Eller nesten ikke noe. Did you find it down there? No. Give it to me. No. Aloy, such things are dangerous. No! Hun er sta, det liker jeg. Jeg tror det var fra fremtiden. Si litt sånn 2200, nei, 2200 da. Noe sånn rundt der. Ey, han skal lære meg jo. Ok. Du vil lære å hunte. Ok. Det er voldsomt fascinerende. Bow. Ok, ja, så den... Vi er ikke til den plaything. Vi descend til valley nå. Follow. Ok. Ok, folkens. Dette var det. Det der er den mest intense, feteste starten på et spill jeg noen gang har vært borte i. Altså, jeg har ikke rørt en skyteknapp eller noe som helst, men det har bare fengslet meg helt totalt. Og jeg vil spille videre på det her med en gang. Så, det jeg ønsker å si av dere er, om dere ønsker å se mer, legge en kommentar på det. Vær så snill, si ja. Hvis dere vil se en engasjert dulle, så er det slik dere ser en engasjert dulle. Det her er et spill som virker helt utrolig. Altså, helt bloody utrolig. Så, tusen takk for at dere har vært med meg på episode nummer 1 i hvert fall. Jeg håper dere likte like mye som meg. Høyst usannsynlig, fordi jeg digget det. Men ja, mitt navn har i hvert fall vært Randulle. Klin til like-knappen for enda mer. Og du har vært en sann legende. Vi snakkes i en helt ny video. Adios!